således innstittlar i kyrkjene, folkekyrkjene altså, at det så at hon hever et plass i Guds rydtje? Det så at god enn brukar henne? Ja, lett det så være til. Men så tåler hun også være flangt og sette på plass og avduka og tåler å få en skarflange og ta det nei ut. Hun kan ikke være utan kritikk, og det er ikke sånn ikke. Ja, men så er hun til. Men det er ångant høy, legg merke til, det er ångant høy. Nei, nå husker jeg høyast lærerne og høyast hvordan deitasligen er. Det så at hon er lukket som lagste felagsfaktorer for jeg så nækka her, så at det begynner å spyra og så tekker anna vi, så sier jeg, ok, lett det så færa. Men ta i hon for at gauteka ringaste synder i Bibelen. Ringaste synder i Bibelen, det er som du sagt Israel gjerra tøyder. Afra av bøttene kjøsser, til Målok. Og tøyder lavt og sodomi i landene. Ta så en gaur kongur kom, så rådde han ta ut. Og offerhedjana han tøk tør av, og han endrøst i Herrens tempel og alt det her. Det var en gaur kongur. Når jeg sier at kyrkjan, hun vil omgående Guds kyrkja saman vi tog at hun blastemplar sodomi, aldrin. Ta hun altså steg opp, ta ei Satan lorste, og ta kunde flest og prestane bare slappa seg ut i henne, og djeva han opp til Satan. Djeva han opp til Satan, og stavna eina lutherska frikyrkju, som langt i våre gjørst i Oslandet og Ærastandet. Ja. Ta og jeg tala i møte fullfrapreste, og i 2013, 2. januar. Ta tåg bispor henne under sitt vandjabrøy og vardi henne. Sett henne ikke på plass, at han vardi henne og skamma meg av i fjellmyllen og i en høyla vikko. At jeg var svekker, jeg var en Hitler, jeg skulle settes fastor. Jeg har hatt vi å drepa bøtten henne, at jeg slett ikke. Jeg leser Jesu år, tog jeg les alt stikket som stendt skriva til mannjødene tog jeg tøyro, og her stod til feltevist til, og jeg vil drepa bøtten henne, og det er ikke vi endre fysiske bøtten gjerra, det burde bispor vita. Det var ikke han også. Men han er politisk spil, han er en politisk klauner. Han er en klauner. Han er ikke annen enn en klauner. Men så sier man at kyrkjan så stør, hun rumar ödlun, og skal kyrkjan rumar ödlun landet nå? Altså, hva stender om Jesu Kristi kyrkjo? Er hon fyrir ödl, når hon fyrir ödl godsfalk? Og igjen, er alt falsk for en godsfalk? Det er så lengt fra tog, det er så gong helten. Så hatt det som det vil kalla falkakyrkjan, det er falksins kyrkja. Og hver kyrkja er det? Til Laodikea. Laodikea. Laodikea merker ratteren til falskene. Det merker falksins ratter. Falskene teker seg ratt til å støyre døy. Til det som Laodikea merker. Lao merker almuan. Det er almuo ratteren. Lukka som demokratiske tøyene. Men det er akkurat nå hun er kommet fram. Nå må vi ta demokrati og alt det her. Men demokrati har omgående rått i Guds kyrkjo. Vi stemmer ikke flertallet og mer damer han best. Nei. Det tar som god tur utvalgt, tar som kattleier, og tar som kanskje
känna det av sig och ja, Guds folk vet kvar tar rätt och är. Det är inte en demokratisk avstämning av en fjälda höjningen som det är i folkakirkene. Etla kvar i stjärnen i landen heldur ska vara høtt i kyrkjene. Og her sitter frumurare og anna lorst stemma og avvarska til. Så var det driatna Satan. Og til kvart av under bispe, jeg kom frugsinne, det var driatna Satan. Så til at jeg mengan har flangt folkakirkene av, det er årsak at man er gav i landet, man er gav i folket. Det er bare tog. Man vil folket det beste, man vil folket at folket skal vakna. Men hvis prestan ikke først kunne vakna, tar frelst og prestan, hvis tar ikke først kunne vakna, og gjør avvarskan rett av ved å melde et og være ordentlige malskjer, altså. Ordentlige malskjer, så nytter han ikke. Det må du for å bliva. Og ferdig holdt ut av, ferdig holdt fullstendig ut av, som viser jeg være gongten til hent alle stedene. Det hent i Øtland, hin og Norrland, rundt om bakken her. En er ikke kommet her til at sodomitter være vugter i kyrkene. Men ta ganger tan veien. Lauga og valde for fyrla sånn at lauga var fyrir tog. Ja, men kyrkjan er en part av staten. Hun er under staten. Til alle statslønter. Så ta sig som så, varst du. Det som jeg har gjort alle årene til at avvære det kun. Ta sig som så er Satan lorste. Ta kyrkjan deg, ta den for en dav. Og det er ikke til at man endur stavnar kyrkjuna, når kyrkjan dør ikke, kyrkjan er Guds folk. Og de som færre og dav ta, og gautekka til, og gjeva seg under til, og bare bli en pastor av tog, de er deg. Det er tverrøyser deg. Tverrøyser deg. Det kan Guds folk ikke gautekka. Det må Guds folk stande i møte. Og det som jeg tar seg om på Jan i Østene, om at her vi det kommer atter til, men jeg hoksa meg rundt det. Hette her vi alt er bornen til kattla. Kvoi ta blivur en avgodur. Tui at og hjørsten av falskje kjemu til og stegin fyrir Jesus. Hette her elementene og sakramentene som det tås om. Alle de prestar som pratika sakraments gledebåskap. Det er ikke til som øyde så, men de kallar det til. Og til læra Guds nøye ved middla og nøye middelen. Det er ikke mye nøye middel. Det er en nøye middel til Golgata krossur, og til nøyene skåntjer god til her, du hever trygg, retta trygg, evangeliska trygg av Golgata verskje, og først ut her og i andan, og teker møte tog i. Teker møte i Jesus, ikke frelsene. Du teker ikke møte frelsene, du teker møte Jesus, så er du frelster. Man mittlar ikke frelsene, og det er ikke en automatikk og rusen her. Nei, det er satt endurføende opplevelse. Det er en sånn endurføing her du verilig erst endurføtter. Her du verilig bliver endurføtter, altså. Men setter man et rundt breistikje og en chat av 12,5% Matteus og steg 4 til. Kom her, du varst. Og man gjør en sånn automatikk av til stand i her rett i hendene opp, i føyne klær gull, så ikke gull av kanten her, og sier akkur hokus pokus, legger hendene av det, bla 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 bla.
Men folk, det var ikke. Men, og det her må jeg gjøre atter, må jeg gjøre atter, så, ja, men er du frelst du? Nei, altså, kommer du først til himmel, så du dørst, det håper jeg. Hatt støyndett, hatt ikke kristendommer, hatt religiøsiteter. Men et frelst menneske, som har vært til et evangelisk møte og har gjort av Jesus Krist, tidlig med honom personliga, i for de vittnen som er her, det blir frelst, og til sida. Og glede til å fra til himmels, ja. Og kom Herre Jesus i Arsjemøyr. Kom Herre Jesus, sier jeg hei. Altså kan det bli strævig liv, og gjør noe krudj og alt mulig, og prisen er alt kostar som jeg, kom Herre Jesus. Tog at han kommer etter, så blir vi et ombrøtt, så vi er alltid sammen ved honom. Hatt det som det er frelst du sier, og til ikke tog at vi har vært til alt der til noe likt. Nå til tog vi døy av Jesus. Og for jeg til Herrens bor, så er det bare til, det som han gjør det for meg, jeg minnes det. Gjer jeg hette til mine anmenninger. Gjer jeg hette til endemenninger om meg. Hatt det til, amen.